Hei, jeg heter Thomas. 20 år, kommer fra Fredrikstad. Good morning. Du har ventet lenge bare i dag, men har du ventet lenge sånn i livet på å gjøre dette? Ventet lenge i livet. Jeg har holdt på med musikk i mange år, og så har jeg liksom tøyet det langt ut da. Og følt at i år så er det tida inne. Første gang du melder deg på Idol? Prøvde det første gang. Det er faren min som har inspirert meg til å begynne med da. Ja. Satt ved sengekanten og spilte Erik Clapton og greier. Så det er da jeg skjønte at musikk er noe jeg ikke bare vil høre på, men noe jeg vil imitere, og noe som jeg vil gjøre en rekreasjon på. Hvis jeg skal beskrive meg selv med ett ord, så vil det være uforutsigbar. God dag, sir. Da er tiden inne. Da er tiden inne. Låten jeg skal synge er Sex Bomb med Tom Jones. Og det er jo Tone som sitter i dommerpanelen da. Kanskje det er en passende låt. Eneste kjip er at Tone ikke er så veldig glad i folk som flørter. Så vi får se hvordan det går. Hvem er du? Jeg heter Thomas. Hei, Thomas. Har du drevet med musikk lenge? Jeg har drevet med musikk noen år. Det har jeg. Ja. Mest i garasjen. Ok. Er det første gang du er med på noe sånt? Første gang, ja. Så du har ikke villa før, eller ikke turt før? Eller? Jeg vil føle meg fortjent til å få en mulighet som det her, da. Ja. Et av de klokeste svarene jeg har hørt på det spørsmålet noensinne i dette rommet. Det er en kunst å ha gode svar på det. Sånn, altså. Det er sant. Hva skal du spille for oss? Jeg skal spille Sex Bomb av Tom Jones. Før du satt deg igjen. Hvorfor den låten? Altså, den har jo Tone Damli Aaberge her. Det er både vakker og talentfull. Og der fikk jeg mitt svar. Oi. Takk skal du ha. Du er bra. Let's go. Yes. Baby, yeah. You could turn me on. Spy on me, baby, you satellite. I'm everywhere to see me work through the night. I'm gonna fire, shooting me right. Gonna like the way that you fight. Now you found the secret code I use to wash away my lonely blues. And I get to know that luck is you are the only one that makes feel gay. Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. You could give it to me when I need to go along. Sex bomb, now you're my sex bomb. Baby, you could turn me on. Fy faen, altså. Der hørte jeg et helt sinnssykt svært dunk i det fjerne. Det var mulig at jeg slo på gitter, da. Nei, vet du hva det var? Hva? Det var en sånn kollektiv sånn besvimelsesarmé av sånne husmødre som bare bang på vask. For der tror jeg du gikk rett hjem i 1000 kvinners dunkende hjerter, altså. Jeg er så takknemlig og glad for at du flørte akkurat passe. Ja. Og det er en kult, fordi at jeg dør av folk som skal flørte for masse. Tusen takk for det, og så har du en veldig kul tema. Dette var en av de, kanskje sånn, de fortsatt på en hånd i denne konkurransen i år. Alle sånne opplevelser som virkelig musikalsk gir meg noe, altså. Jeg er ganske sikker, det er Breial, men jeg er bare Jensa. Ganske sikker på at vi kommer til å se deg i finalen. Dette gjorde du sinnssykt bra. Og det er så bra, det er så mye blues i deg, mann. Spiller du mye blues uten en ting? Jeg elsker blues, men jeg er ikke god nok til å kunne spille. Nei, men det trenger ikke. Bare du åpner kjeften din og gjør det som gjorde der, så er det lente godt med. Her skal stemmes. 20 000 bevisstløse husmødre med en svær kul i panna kan ikke ta feil. Denne gutten må videre. Dette kan vi nesten gjøre i kor, sånn sett. Men du får lov å telle til tre. 1, 2, 3. Ja! Tusen takk skal du ha. Vel igjen. Ha det. Yes. Gratulerer. Jeg gleder meg sånn til å se deg videre. Få en avslutning. Tusen hjertelig, ass. Ha det bra. Ja, litt syke tilbake med meg. Nå er det overrasket, tror jeg. Now I feel good. Om det var flere som